ta beinpress. Som om det ikke var pleiet nok å filme seg selv på gymmet, har jeg nå til og med mikket meg selv opp. Vi skal kjøre bein. Jeg skal prøve å kjøre knebøy. La oss se hvordan det går. Jeg bruker alltid løftesko når jeg kjører knebøy. Jeg har tidligere kjørt ganske tungt, og derfor har jeg disse fortsatt liggende, selv om jeg ikke har kjørt tungt på en stund nå. Starter oppvarming med stang, og deretter 60 kilo. Og allerede her merker jeg at kroppen ikke responderer som jeg ønsker. Tungt. Og vondt i ryggen. Da er det 80 kilo. La oss se hvordan dette går. Målet er 5. Frem i ryggen, litt bøy knærne. Angrer allerede. Men jeg har lyst til å gi det et ordentlig forsøk, så prøver i hvert fall å øke litt til og se hvordan dette går. Okay. 100 kilo. Målet er 5 stykker. Og her innser jeg hvorfor jeg ikke trener knebøy, for det gjør vondt i hele kroppen. Og ikke minst er det veldig tungt. Det gjør vondt i ankler, knær, korsrygg. Og til å tro at jeg kjørte 200 kilo her for ca. et år siden. Man faller fort i styrke. Selv om det er tungt og vondt, så ønsker jeg uansett å fullføre. Jeg tar derfor 5 sett med til sammen 5 repetisjoner. Nei, det er beinpress.